Da skal det handle om hinduismen, men jeg er nødt til å trekke inn vedisk religion, fordi det er noe som hinduismen vokste ut av, men er ikke nødvendigvis det samme som, så vi kan ha et lite skille mellom dem. Hvis jeg skal trekke det virkelig langt tilbake, så må jeg nevne Induskulturen. Det var jo en av de tidlige, en av de første sivilisasjonene i verden. Det var den store sivilisasjonen i dagens Pakistan, men var forfalt allerede innen 1700 før vår tidsregning. Byene deres var forlatt, og vi vet ikke helt hvorfor engang. Men jeg nevner den her fordi vi ser fra noen artefakter at det er noen visuelle likheter da, mellom Induskulturens religion og senere hinduisme, denne guden da har tre ansikter og sitter i det som tilsynelaten er en lotusstilling som buddhister kjenner godt til. I hvert fall vedisk religion kom med arierne, som et folkeslag som kom fra Iran ca. 1500 før vår tidsregning. Her, dette kartet mener at det var før det da, men jeg har hørt 1500 at det var i hvert fall etter at induskulturen var forfalt. Og de etablerte småkongedømmer, ikke noen stor kultur og sivilisasjon akkurat, men de etablerte småkongedømmer i det nordlige India, og så hadde et strengt kastesystem med et sterkt skille mellom krigerne, som inkluderte kongene, og prester og resten. Ordet vedisk kommer fra disse fire hellige tekstene, Rigveda, Yajurveda, Samaveda og Atharvaveda. Det er Rigveda som er eldst og mest kjent, der det var hymner da, til gudene, skrevet på sanskrit, som regnes som et hellig språk selv i hinduismen i dag. Politisme var det altså, med vekt på illeofringsritualer. De ofret ikke dyr som regel, men mat gjerne da, til illen for at det skulle komme til gudene. Etter hvert så kom en mer filosoferende teologi til i nye tekster som Upanishadene, og det er der ordene Atman og Brahman dukker opp, der Atman er ens individuelle sjel, mens Brahman er liksom det guddommelige, absolutte, en guddommelig sjel, kan vi si, en ånd, og det står der at alt er Brahman, som at vi er av det samme, den samme substansen. Og denne dråpen er egentlig en sånn visuell representasjon av Brahman, som er selve havet her, og dråpen som bare er Atman, som kan forenes i hvert fall, fordi det egentlig er det samme. Hinduer nå, for å få med fra vedisk religion til hinduisme, at hinduer har alltid sett på vedene som de største hellige tekstene, som åpenbaringer fra gudene til rishiene, omtrent deres profeter da, de som skrev ned vedene. Mens Upanishadene er ikke like hellige, men likevel regnes som å ha noe vært skrevet av med guddommelig inspirasjon, bare ikke åpenbaring da. Vedisk religion ble endret ved at nye episke dikt ble til i cirka perioden 200 før vår tidsregning til 300 vår tidsregning. Og det her mange av de gudene som tilbes i hinduismen i dag ble viktige, og kanskje kom til. For eksempel i eposet Mahabharata, der Bhagavad Gita er en mindre del, der møter man Krishna, og Ramayana med guden Rama. Og Bhagavad Gita for øvrig, med Krishna, det er en veldig kjent episode, der han avslører overfor sin venn, fyrsten Arjuna, som han hjelper i krig, at han, Krishna, er egentlig Vishnu. Han er en avatar av Vishnu, at Vishnu er den store guden. Så dermed fikk man en utvikling av Vishnu- og Shiva-dyrkelse, som vi kaller Vaishnavisme og Shaivisme, som to store retninger innenfor hinduismen, de som tilber Vishnu som den største guden, og de som tilber Shiva som den største guden. Purana-tekster er noen flere tekster da, som utvikler denne mytologien, og så får frem mer om noen av disse gudene, kom etter de tidligere episke diktene da. Og i vedisk tid så var det kun brahminen som offret til illen, ikke sant? Mens i hinduismen nå så har alle et lite alter hjemme for det som kalles puja-ritualet, offringen. Og de offrer gjerne mat, frukt og blomster da. Så hjemme så har man liten helligdom, en shrine, ikke sant, for puja. Men man kan også dra til tempel der man har disse større statuene. Selve statuene regnes faktisk som hellige. Det er presten, brahminen, som offrer.
dette bildet faktisk tatt fra et hindutempel i Norge. Og her noen hindutempler fra India, for å se hvordan de ser ut, at det litt forskjellig arkitektur da. Disse fra sørlige India, og dette her en fra nordlige India. Og en close-up fra utsiden, at de virkelig har mange visuelle representasjoner av gudene og andre skikkelser. Og så kan vi dele inn hinduismens gudtråd da, i vaishnavisme, shaivisme og shaktisme, de som tilber for det meste Vishnu, og Shiva, og gudinnen her Durga. Så jeg skal bare nevne da at vaishnavisme, da det viktigste med Vishnu og hans avatarer, for eksempel Krishna eller Rama. Mens i shaivisme så det Shiva og hans nærmeste familie, som Ganesha, hans sønn, denne guden med det berømte elefanthodet, og kona Parvati. Mens i shaktisme så det altså gudinnen, og som kan også kalles Devi, det betyr gudinne, eller Shakti, som kommer i flere former, som for eksempel Durga, som rir på tigeren her, eller en annen form som Parvati, som igjen fra altså, kona til Shiva, eller Kali, som egentlig den fryktelige formen for Parvati. Smartisme, eller smarta, en annen retning egentlig, som noe mindre da, som kommer fra den monistiske filosofen Adi Shankara, som levde i middelalderen, da, 800-tallet, vår tidsregning. Monistisk betyr at han mente at alt av den samme substansen, som jo egentlig en gammel tanke fra Upanishadene. Og han satte alle guddommene likt, så her spesifikt da, disse fem store, Vishnu, Shiva, gudinnen, og Ganesha, og denne Surya, som ikke så viktig nå lenger, da, men liksom solguden. Så hinduisme politistisk, men gjerne med en hovedgud, som kalles Ishvara, etter eget valg. Man kan velge hvilken av disse man skal dyrke mest, som representerer Brahman. Og her kommer et ord som egentlig kan brukes om Brahman, det absolutte. Det veldig vanskelig å forklare, men dette noe som dukker opp noen ganger. Altså, jeg sa i sted kanskje som en guddommelig ånd eller noe sånt, men det absolutte. Så hvilken gud representerer det absolutte best, det kan du på en måte velge selv. Så litt om hinduistisk kosmologi og mål, at samsara noe som veldig sentralt i hinduismen, det ikke så rart. Det snakk om den evige syklusen med gjenfødelser. Hinduismen har en syklisk tidsforståelse, der en blir gjenfødt, reinkarnert, ikke sant? I nye liv etter ens egen død. Og verden selv har gått gjennom mange inkarnasjoner, at den blir skapt, og så ødelagt, og så skapt igjen, og så videre, og så videre. Og denne fremstillingen her viser tre guder som forbindes med nettopp verdens skapelse, opprettholdelse og ødeleggelse. Brahma, Vishnu og Shiva. Som om det liksom en treenighet, men som jeg sa i sted, de fleste hinduer de tilber for det meste enten Vishnu eller Shiva, og ikke nødvendigvis kombinerer dem sånn som her da. Så det altså tro på flere nivåer av himmel og helvete som steder man kan bli gjenfødt i. Altså det behøver ikke bare at man blir gjenfødt som enten menneske eller dyr på jorden. Altså det faktisk himmel og helvete også i hinduismen. Og særlig helvete da, der en skal bli straffet for syndene sine før man kan komme tilbake igjen i verden. Karma, det handling som påvirker fremtiden din, altså din skjebne nær sagt, altså gjenfølelse særlig da, og blir sett på som en sånn årsak- og virkningssak, og ikke noe som en gud bare bestemmer hva som skal skje med deg, altså det liksom en helt naturlig effekt av hva man har gjort. Dharma, det den kosmiske loven, men jeg tror et ord som plikt bedre beskrivende for hva det går ut på, kanskje moral også. Det liksom det som opprettholder balanse i kosmos, at man gjør plikten sin og følger den kosmiske loven. Det dharma da, ikke sant? For det opprettholder balanse i kosmos veldig viktig da.
Bhakti er et annet begrep som viktig her. Det betyr hengivenhet og forbindes særlig med noen retninger av hinduismen som ble viktigere og viktigere da, der man skulle vise stor hengivenhet overfor guddommen, altså sterk tilbedelse av Ishvara, ens egen utvalgte guddom. Og her særlig Krishna er en veldig populær bhakti-guddom, forbindes med folk som dyrker han gjennom sang og dans. Da. Moksha er et ord som betyr frigjøring fra samsara, han er sagt som frelse, da, som det ytterste målet, å unnslippe denne evige syklusen med gjenfølelser, unnslippe samsara. Og det blir assosiert særlig med asketer som kalles sadhu, disse asketene som noen gang du kan se på gata i India. Det er de som driver liksom med yoga, og som du ser at de er asketer, at de lever ikke verdslige liv. De eneste de overlever på er med tigging, fordi de skal bruke 100% av tiden sin på å liksom nå moksha, frigjøring fra samsara. Man ønsker å forenes med Ishvara, eller å opptas i Brahman, kanskje liksom to måter å se det på, for eksempel å komme til himmelen, da, til Vishnu for eksempel, og så liksom skal dyrke ham i all evighet, eller også bli i ett med Brahman, det absolutte. Det er flere måter å si det på, eller se det på. Og så perspektivet på hinduismen til slutt. Hinduismen, slik den blir praktisert, er nok ikke verdens eldste religion, selv om noen ganger så hører du at den er det. Men grunnlaget, vedene, det går i hvert fall 3000 år tilbake, og hvis du da skulle kombinert hinduismen og vedisk religion, så ville det vært verdens eldste religion. Men likevel så synes jeg at den type Vishnu og Shiva og Krishna-dyrkelsen, den er nyere enn 3000 år. Men faktisk, dette er morsomt, det finnes fortsatt noen folk, brahminer, som dyrker på nøyaktig samme måte, mer eller mindre, som de første brahminene gjorde. Og så her ser vi noen som faktisk har dette illoffringsritualet til Agni, en av de vediske gudene som går langt, langt tilbake, da, 3000 år tilbake. Så dette ville jo faktisk vært verdens eldste religion som fortsatt praktiseres. Det er snakk om polyteisme med innslag av henoteisme, der man velger en hovedgud, ikke sant? Og filosofisk monisme, at alt består av den samme substansen. Brahman, det absolutte, er jo egentlig ikke en personlig guddom, så jeg vil jo ikke kalle det monoteisme, men her er det mulig å drøfte litt, da, og tolke. Med personlig guddom så mener jeg en gud som har en personlighet. Det absolutte er jo en type substans da, som ikke har personlighet, kan vi si. Sentralt er offring med puja, ikke sant? Plikt, dharma, husker du? Man skal ha god karma, og det får man ved å gjøre plikt, følge loven og gjøre ens plikt. Hengiven tro på sin utvalgte guddom, det var bhakti. Og for enkelte askese og tar den helt ut for å nå moksha, frelse, ikke sant, fra kretsløpet av gjenfødelser så fort som mulig. Og faktisk, det finnes også en tro på en messiansk fremtid som kalles Satya Yuga. Altså, vi lever ikke en veldig optimal tid nå, men det skal liksom bli bedre med Vishnus avatar Kalki, som skal liksom komme tilbake og skape fred i verden. Men det er ikke så veldig fremtredende, jeg synes at jeg kunne nevne det, men i hvert fall, dette er ting som du bør kunne da. Tusen takk for at du ser på, det var alt.